Vi skal være en arbeidsplass med et trygt og sikkert arbeidsmiljø. Likestilling, mangfold og inkludering er veldig viktig for oss. Over halvparten av våre ansatte er kvinner, og målet vårt er å øke andelen kvinnelige ledere til 45%. Se her, ja! Hos oss tjener kvinner i snitt 90% av det menn tjener. Dette er bedre enn de fleste i vår bransje, men vi er ikke fornøyd før det er likt. Vi jobber også for et større mangfold blant våre ansatte. Du, denne saken her. Vi ønsker å gi alle tilgang til bank og forsikring, og vi har flere produkter med sosial profil. Gjennom Restart kan kunder med økonomiske problemer få hjelp til å bedre situasjonen. Vi har i 100 år vært tett på fagbevegelsen. Hei. Ja. Vi har gode vilkår til LO-medlemmene og egne produkter som kan hjelpe LO-kundene i for eksempel konkurser og konflikter. Her har du fått en god kurs, eller? Ja.